Han har vært vår favoritt på radio i mange år, og nå har han tatt steg over til TV sammen med resten av gjengen i radioresepsjonen. Min damer her, Tore Sagen! Velkommen. Ja, takk skal du ha. Ja, kjekt å ha deg her. Kjekt å være her også. Ja, jo, si. Ja, jævlig hyggelig. Med fantastiske nyheter. Dette jo første gang vi har sånn ordentlig juicy kjendisstoff. Nei. Du ble nettopp far! Hvor tid ble du far? Jeg ble far på torsdag. Jeg var far, men jeg ble far... Dobbelfar. På torsdag? Ja. Jeg vil si det ganske... Ja, det raust av din kone å slippe deg til her. Ja, men hun har vel ikke krav til å holde meg. Altså, nei, det er bra. Har krav på, jeg tror ikke det. Altså. Nei, hun har jo ikke krav. Jeg må jo få lov å gå på Ylvis hvis jeg vil gå på Ylvis. Ja, det godt sagt. Det sånn at innerst inne, det litt sånn digg å ha en unnskyldning? Ja, på en måte at det sånn, ja, men du skulle jo... Altså, jeg skal på Ylvis. Ja. Så jeg kan ikke, jeg kommer ikke unna. Nei. Og det føler jeg sånn slags skjellig grunn på en sjuk måte. Dette ble planlagt lenge før du ble gravid. Ja, det ble jo egentlig si. Det. Ja, det kan du godt si. Ja. Hvis jeg får lov til å dvele litt her. Ja, ja. Det skal ikke bli et babyintervju sånn sett, men... Jeg vil at jeg skal hilse til jentene og si at jeg elsker dem. Ja, for all del. Nei, jeg har ikke begynt. Nei, for det, du slår meg ikke som den typen da. Altså, sånn, nei, jeg gjør kanskje ikke det. Men synes du det kult, du synes jo selvfølgelig kult å bli far, men synes du liksom det sånn... Er du sånn som begynner å grine og... Nei, jeg ikke psykopat, så jeg kjenner jo glede når barnet kommer. Ja. Og når barnet har kommet, så tenker jeg, ja, barnet har kommet. Synes du barnet er fint? Jeg synes barnet er fint, men som... jeg synes valper er søtere. Ja, det er sant. Det gjør jeg. Jeg kan jo... Jeg kan, så for min del, og nå håper jeg ikke min sønn ser på, men når han ble født, det er noe av det gærligste jeg har sett. Ja, det var jævlig. Ja, altså sånn... Han ble ikke tatt med T-A-N-G heller. Nei, han ble ikke tatt med noen ting som helst, men han så bare billedskjønn ut. Ja. Ja, min nye datter så veldig ut som NRK-korrespondent Morten Jentoft. Ja. Av dag. Hva, sorry? Ja. Ja, det var... Men også er det er liksom ikke så lov å si. Jeg sa jo det på fødestuen at det barna der var jo ikke så fint. Det ser som Morten Jentoft. Ja, min... Det sa ikke jeg. Nei, min lignet ikke på Morten Jentoft. Jeg lignet på en sånn gammel skotsk mann. Ja. Og da var det veldig sånn lite gehør for det blant jordmødre og sånt da, at det kunne man si. Ja, det er riktig ikke, nei. Ja. Nei, jeg ville bare lufte om jeg var den eneste. Nei, overhovedet ikke. Men gratulerer for en fantastisk at du ble tatt. Og gratulerer med kjendisstoff. Takk. Ja. It was a really first. Du, programmet Ukens Vinner, ja, som går på NRK sammen med godguttene, Steinar og Bjarte. Og der handler det om å kåre en vinner i mediebildet, har jeg forstått det riktig? Ja. Nå er vi jo bare på tirsdag, da, men er det noen som ligger bra an? Ja, jeg la merke til at en som jeg tror kommer til å dukke opp i denne ukens vinner, er jo han Erling Lundsen. Som jo mistet kona si. Altså, han er jo en gammel mann. Da mister man jo mye. Man mister så mye. Det meste går jo tapt gradvis. Ja. Men så har han fått seg en ny dame. En som er 25 år yngre enn seg selv. Dette hørte vi jo. Og han er 93. Ja, da er det jo nesten greit. Det er ikke 25 liksom innenfor nesten. Ja, du gjør for å dele på to ganger. Det er noe det man sier i sjekkemiljø. Er det ikke noe sånt? Har du gjort matematikken? Nei. Dele på 245-ish, ja, 50-aktig. Det er jo innenfor det, for hun er 70. Nei, ja. Nei, det er alt for mye tall. Altså, det er ikke grisete at han har blitt sammen med henne. Men er det derfor han vinner? Fordi at det er litt... Jeg sier ikke at han vinner. Jeg sier at han kommer opp til vurdering. Kandidat. Ja, kandidat. Han er kandidat. Savner du liksom noen i de norske mediebildene? Skulle du ønske vi hadde Donald Trump her også? Jeg skulle ønske vi hadde Donald Trump, ja. Men det blir jo nesten for lett. Satiremat. Ja, det gjør kanskje det. Men jeg synes det virker litt av meg en litt artig type, da. Han er en veldig artig type. Ja, først og fremst artig type. Først og fremst, og så andre plass. Så kom presidentkandidat veldig langt ned. Men det er gøy at vi snakker om satire, fordi at vi skal jo ha et segment i dag som alle gjestene våre hater, og sikkert du også, som heter Tvangsaktuell Satire. Ja, det hater jeg. Du hatt det, ja? Ja. Du er oppdatert på regelverk og sånt? Ja, mer eller mindre. Det er ganske enkelt, er det ikke? Veldig enkelt. Men Steinar Sagen, din bror, ja, han var jo her og gjorde... Vi kan jo se på når Steinar gjorde tvangsaktuell, satire. Ny
Senterpartipolitiker kaster klærne. Oi, ja. En, to, tre. En Senterpartipolitiker kaster klærne. Yep. Han kaster klærne i været. Yep. Og han orker ikke. Han står naken der, og han vet ikke hva han skal gjøre. Yes! Er det sånn det har blitt? Var det sånn det skal bli? Ja, nå er det jakke meg nå. Hei, hei! Ja. Hva synes du om din bror da? Nei, det ville jo vært rart hvis jeg synes det var noe annet enn dårlig. Er det dårlig? Altså, det er jo ganske dårlig. Jeg synes han gjør en veldig søt innsats. Jeg ler jo hver gang, må jeg si, altså. Ja, men også, ja, kanskje det kommer jo litt bardus at han ikke skal rime der. Ja. Det tar han en fint. Ja, bare gjøst der. Kan ikke rime der? Det noe nytt. Ja. Det litt spennende. Nei, vi skal ikke sitte her med våre hoverende hatter. Nei, da. Vi skal utfordre den svarte løpen senere. Mm-hmm. Og du lover å bli? Jeg lover å bli, og jeg kan garantere at jeg gjør det bedre enn Steinar. Åh, oh, det er gøy sagt! Norge svar på Donald Trump. Må være lov å satse.